Mumifamiljen var färren vid båt ut och en åt att hitta att en vita. Men då de kom i ötna så de att viten var slaktor och vita passaren horven. Hatta var sannligen ortans ein. Heldur du at han kan gerast atter? Ja, men man vet ikke at det ikke just kønner og jesun. Her. Hikk, her der fiskaren og drongren vi så i morgen. Han en løyen fiskemøver. Der bygger helst ångstes av øynene. Tusen takk til Bayer, men alt er ikke rettelig klart enn, så setter jeg bare vidden her. Nu sast Augusta ser ut. Kanskje kommer det så vita passa undan kæve. Ups! Upp, är det gått så länge sedan det restaurant här? Så er viten helst ikke lyst til flere måneder til langer. Gå vidt om mamma og pappa for han rikka. Heldur du det røyna tentra vitan atter, ha? Ja, Det er en kjeiligt vi er noe sløkt om vita. Brenn så! Kom nu! Boja bæra. Får jeg en Iva Louise atter. Nu det vi du vita passare og til okkara arbeid at han viskar. Og vidar må jo Louise til tätar til. Kvært vil annars skipen i sikla i miskro nær som helst kunne renna av land, ha? Jeg trykker vi ikke amnen til, om man ikke har lyst lunge, så ligger Ivalist nekv skipsbrekk fram vid landet kring øytene. Olvara, heldur du? Ja, og hugsa der nå med spøkelseskipet vi så være brekk. Vi omkun ljøser vidan i stronten her jo ekvelig av andamidjel. hvor allar vui og vær man vita passaren, bare være færen fra vitan så er så skunta. Nei, jeg halter flere. Visen här lilla moje. Her er okkur rævligt hent, og så er det bare færen. Minst til hvordan det ser ut av vi komme. Det er lov trøtter alt med himmel gjør og sløttes atlasstans. Så var det løgne stavnar, etter løye. Jeg visste ikke ui at her er det spøtelser. Gossemannen her var verre. Jeg halt gjerne vi ekkulig ensamadler. Jeg så en ischjeng som han er skrivet av vetjen oppi tårnen. Av heven øye, managlaman silver klar, jeg har jo ikke seglet seg i samfull 4 år. Så må det ikke være sånn ekskipsverk korsene. Det gjør jeg også ikke så. Det er det gossesbrønn ikke må jeg sige. De kunne eisen verken ikke borster ut i store heven og en myrska storm her av januarsnatt. Og det er fantasi, lilla møy, men hesa myrsk og ildvæversnæten kjente vita passaren opp i eldstavnen og færsaren høytant hemon vi ramme og i. Så er han kanskje færre til mer romme? Han blev kanske bara marmor och ensamma åt ända rymden av att nu fanns han fittar jetto. Altså, etter mumrikur og gakvarliga stod og skaffruk og bænt av blåmann. Det veit jeg vel, mommi, her er ekkulig holdt av hellene. Henten her, hva? Nei, jeg tror ikke hetlan var så hal. Hva? Kvart? Hikk, her ute mumrikur, akkur rørest. Hadde man vært en båter? Ja, men hadde jo et seglskip. Nei, ikke et rattelskip. Hva mener du vi? Jeg halte jeg hadde samme spøkelseskipet vi så i natt. Ja, du er ivalets ratt, men det er løy at det kommer atter så leis. Kanska. Etla kjemur det bare attan og okkon. Kom, let oss gå for heim, mumrikur. Etta dama mar ikke. Jo, hva feilar? Oi, Timo, vi er drømme så deilig han drev just nu. onkel trakk i anlitt av mer. Ai,
Ikke nå åkken gonger i svøvne, her er det tråd ødt som steinar. Oj, som det var anständigt. Oj, nu kom det. Nu är han som gånger butchen om här. Halt opp het vi der. Du, mumrekor, kan du ikke hitte om det ikke er av butchen og noe mer? Her er ikke. Boja nu. Hva er det da? Jeg vet ikke rettelig. Jeg så ikke bare han har føtter. Han har føtter. Ja, tvärfötter. Ja, men så er det jo etter... Spøkelse. For borster, hjelp, mamma, for borster. Kom du med, du bytta spøkelse, så skal du nok vise der gamle. Ja! Nu er det andliten av meg. Gakk bort över här. Kom du bare vise foten, så skal du... Au, lutla må jeg snakka Jeg spøkelse. tar ikke unga chanser. Først du har flått? Omgang vi jo det. Kan jeg så ikke slippe Ira helsepasset fremmande som er flott inn i vita, kan jeg ikke? Jo, gjør som du vilt. Ok, så fer jeg nu, bye. Vil jeg de si at det spøker i vidt annom? Som er trus du åkken ikke? Vi så spøkelsesføtter. Jeg halde så vi er inne i natt. Atla du der ria spøkelse borster? Nettopp. Jeg finner slett ikke flott. Helt ikke. Går vi her, kjære? Nei, som han er flott. Det kan jeg bare. Jeg har funnet henne til tårn. Hvor er du her? Er det et spøkelse? Nå, så det var altså 1000 jakk og kleider i pjokken i natten, lusa kjaltje. Vi vel har så flere. Hvor kleider det ikke pjokker nøren? Vil du ha småting? Du skal ikke røyne lokka med til, og la meg nå sutja til henne. Jeg vet ikke hva det er. Det er rundt her så mål. Nå, hvor jeg atler vuiver først så ikke vitt der man ha? Det vil du ikke ferien, men... Si det nå. Det glemte å takke meg ved. Nå, tur annars han neia seg lesa spøkelse i nærkant de har vi se. Ikke fratta snott de hei ratst, det kan jeg si at der. Det var ikke vel. Pilta! Jeg skiljer ikke hvordan det skal virke. Kom og skott deg godt! Lät ut vinduet inn i opp, for det røyker ut! Lekkert. Det er den besta suppan jeg har finnet i lunsje. Vil du ha Moira? Ja takk, det vil jeg fegin. Kan jeg få oppskriftene, så kan jeg gjøre fiskemannen hessa gode suppena? Oi, trassen fisk i mævren ikke. Det vet jeg ikke. Er det sjølver nårene fra? Jeg får heimene fra for 3 måneder søyan i halvdige. Er jeg vet til et som eiter Mumidalren? Ja, men det er jo her vidbygva. Ja, vi har sånne godt om Mumidalen, som det er heppene bygge her. Nå, men så kom jeg et øyligt over, og så kom fiskemæren og bjerga i mer. Så har vi bort til hånden. Sier fiskemæren der aldri nek om seg sjølvan? Nei, men jeg vet at han hever et løndarmål. Hvordan varst du til? Stunden stender han og stærer at vitan og soffa tungkliga. Hvor gjør han til? Jeg vet ikke, jeg spurte han en affær, og ta rent han egen i etter meg, ta være rævlig av bensin. Og nå vil du ikke bygge til honom langer? Jo, ta ville fegin, han er vært bløye ved meg, og jeg gjør mat, og kan ikke til handa og hjelpe honom. Mummi mamma, kan jeg få en kaffe, mum? Jo. Hvordan gongs vil vita ljósen om? Ja, det er verre enn jeg tror, men jeg må for å klare det.
Hei, var ikke du i være flott i, ja? Jo, mummi pappi, jeg heter Homse. Homse. Du er ikke vindmannen vitt der. Det er okkur som jeg kunne hugsa mer av spurt han om. Vet? Ja, bare okkur om vitan. Han vil ikke høre om han da vitan. Jeg regnet å få vidaljøs jeg virka atter, men det er jo ikke så illa. Det kunne bare jo, han visste jo onkur gau råd. Her er så kvist. Han må være flott. Kom vi. Hva er først du? Det er etter må finne ut det om omrekor. Heldur du har som fisk med han hefur nega samband vi til at vidamesteren kvarm om mig? Han virkar ekkelig løgin. Det er for jeg kanna. Gå an det, jeg heter Momentrettel, og jeg heter Momrekor. Hva er jo gægat i det og sneid etter? Bors du her og øyne alt året, så er du kanskje hitt vitapassaren, eller du kjenner han? Ja, altså, ja. Men hvordan var han og grunnen tatt han av tås om hva han takst vidla nakka? Ja, men bare hvis du sjálv var. Så de kjentest vel? Veist du hver han var affæren? Borstur. Kviar og kvui fóran sløkna I viten Arna for oss det, eller var det ikke fyrir enn han var færen? Jeg ætla jeg spyr om etter til områdende papen min vil rett å tendra vitan atter, men jeg halte ikke at han skilfyrir sånn viton, men kanskje to varst hver han færen, du vet atla spyr han hvordan vi skulle få vitan tendra han atter, og om du nå har lykket borsta øyne, så kunne de hente at du visste hvordan vi skulle gjøre. Det er jeg vil nek bedre, helt og ikke, og om du har tog meg hjelp, så har jeg papen for utrolig glede her av første med over. Kom, mummi. Jeg halte overhøver seg det som fiskemæren var et nekk overhøver. Nu veit han jo gussi hva du vilt. Kom heim. Hikk, Mumipappi ferdig bytja okkur her nirre. Lutla må jo snorsti den I eisen her. Hva må de gjøre? Hei! Kom om, mann. Nu, her kommer det endelig, ha? Hva det som du bytja? Ei flerka. Nå? Onka det det her det skulle være, og nu er han liver. Men hva skulle de bruke han til? Her han ikke hoflå, mummi pappa. Dette røynt å være et ekta spøkelseskip. Spøkelseskip? Han her onkrastannes. Heldur du at det var han og Jack og Kleira oppi av meg atla nått lilla moi? Orsaka, så jeg atter her. Hva er du? Du kunne kvosser vust og nøsna ut og folkalige spøkelse. Ja, skilta. Her han. Han lukte skusser og en spøkelse. Tusen takk. Jeg hadde spøkelse så jeg latelig ut I dagsljóset. Orsaka. Jeg tror spøkelser var nek mariante. Ja, men jeg har mist mine kære, og det blir nesten ikke til å forskrekja nekrat av deg, sier hun. Spøkelsen kom her til det hilti at viten lukstein slotte. Vi spøkelse halda fast ved gamla sier. Men så blir det fornærmet at opp det vi langt bo her. Nok så stortligt, ha? Men hvor ser du så syrgen ut, spøkelse? Då hine spøkelsen glemte han etter at det rymte vi som borta skipen om. Ja, rakt ut jo. Det rundt alt sjåmål, men jeg var oppi småtten til vitapassaren. Varst du oppe til vitapassaren nå? Til kvæt? Jeg får bare glansere Sion av noen løgn. Jeg må noen fremmant for å flytte inn I vita, og det vil bedre for han hadde haft okkom bekvann. Du spøkelse, og jeg legger aldri nekka. Men hver småtten til vitapassaren nå? Sånn han til av ødne, men det var ikke den togjerspittla, det var ikke så flott han tømte å tåsa ved meg. Og til at heldig ikke til han tømte å være vita passar langt. Farvel, og takk for alt. Ansa vel etter der. Jeg håper du kjøtt finner mine der aftor. Takk, det jo så fett. Næste for lov jeg forskrekk at jeg kunne ordentlig bare ved kjeten og ødlom. Ikke for mine skyld, jeg klarer meg saktans åttan. Forskrekk du bare med! Farvel! Du kan starte Roy! Ta lov jeg, farvel.
Ja, men han säger han skulle bara bruka åker som flöjt, men här som flätjen var kanske inte så allöjdande som han åtte över. Legg då ikke ut her, at spøkelse kan ikke drukna korstene, ha? Mamma? Ja, hva nu, Mumi? Pappa er atterfærende av fiska. Ja, men er nekka skøyft ut hui? Jeg halte bare at han fiskar alle tøyene heldur enn å røyne gira vitan attor. Okkur skal han hava til stuttløyga, og her er tratt for han alltid onkran størsten. Hva gjørst du, lilla mor? Eina lyfte. En lyfte? Yes, og tar Leo for jeg eisne bytja mer et hus. Et hus? Ja, et hus til min Charles. Mumipappen hei pura mist møte. Han fikk ikke vita ljus av rikka, og det hei pura satt ikke møte fra honom. Det hei ikke vært godt om han nu nøttest å fære av øttene utan at hava se vitan lysa iver til spegels blekka heve, hesar klar og nært og nært av stjøttene glappa av himmelen. Yay! Hurra! Nu er huset liot! Kvært? Gjør klart, mommi, pappa, fiskemauren nu av det. Säger du fiskemauren? Ja, og jeg sånn hamsen i vi og noen. Nå, er han eisne vi? Nu engrar du ikke, ha? Nei, hetta nøyest ivalest. Gjør så vel. Ja, välkommen. Hæ? Så må jeg innskja til lukko. Homse har ju sagt okkur att fiskemauren fyller i det. Fytlige? Her sørst du. Kan ni løyva mer å spyrja hvordan gammal herren er? Det veit det sannelig ikke. Vi hava at du verre unga gavo. Det er nekvar siden jeg har smakket kaffe. Mummi mamma kläine. Ja. Jag fann inte ussningen nu en dagen. Vad helt du han klär mig? Tja, Fyrvärande vita passar nu i valast 8, helt du det? nei, Jag har alltid passat där väl. Du kunde förtälla 8. Kvui först i grunden hjemme. Och si mig, kvui tendrar du inte vitan till du äntligen komst attor. Si okkur da, vi har spekulerat okkur i hatten. jeg var så einslytt, og i meng år, at enda var oppbøye, og så fåre. Men kvui komst du så atter i ötna til jeg var så einslitt? Jeg halte jeg har bo ensam etter alt og lenge. Jeg husker ikke nægre av stedene. At det må nå være kleine til vita passaren. Kvui først ikke ut deg? Fiskemauer er om å falla til her og øtni. Jeg vant jeg vil verande. Ja, men homse. Jeg kunde vel hugsa meg å se til jeg som videre passer av klæven.
Trutjar dagar søttene før Mumifamiljen av øttene. De gjør du av at sikla om nottina og glemene fra vitanon. Mumipapen er pura glømt de store bøtjene om havet. Nu hugsa han bara om att släppa heimator att skriva endurminningarna. Nu sövan li och så stortlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som vi har då i det och Mumi. Nu dämmer lien kött natten är när tja Mumi. Att sova och sära i dalen och här tja Mumi. Tur natten är bäst till att sova oj, men drömman är tar hava ångant och broj tja Mumi. Nu sövan är li och så stortlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl